Áhyggjur sérfræðinga af erfðablöndun eru ekki úr lausu lofti gripnar. Laxeldi í sjókvíum hefur verið stór atvinnugrein í Noregi mun lengur en á Íslandi og þar eru margir laxastofnar nú í hættu eða horfnir. Eldið er þar áhrifaþáttur. Mestu ógnirnar sem steðja að villtum laxi í Noregi eru taldar vera strokulax úr eldi, laxalús og hnúðlax. Etter en fikk begynt å ha veldig mye fokus på rømt oppdrettslaks i elvene, så har han gjort en del forskjellige tiltak som at han har gjort en del organisert uttak av oppdrettslaks, samtidig som han har hatt færre store rømminger av oppdrettslaks i Norge nå i de siste årene, etter at han har fått bedre teknologi for å sikre mærene og unngå at det rømmer fisk, som det viktigste. Men realiteten at det har jo vært veldig mange flere tiår der det har foregått rømminger og rømt oppdrettslaks som har vandret opp i elvene og har gitt med villaks. Norska umhverfisstofnunin bendir á að strokulax geti haft áhrif á villtan lax meðal annars með genablöndun, aukinni smithættu af laxalús, sýkingum og samkeppni hrygningarstaði, felustaði og æti. If you take all the factors into consideration, ocean-based salmon farming is very sustainable and also very important for the local communities. So I think we can live with the wild salmon also in Iceland in the future, like we do in all the other jurisdictions in which we are operating. Så situasjonen i Norge i dag at over 2/3 av laksebestanden i Norge så kan en finne genetisk påvirkning av oppdrettslaks i laksebestandene. Og i ca. 1/3 av bestandene så situasjonen de så påvirket at de regnes for å være i dårlig eller svært dårlig tilstand med hensyn til den genetiske integriteten til villaksbestanden. Så det en ganske alvorlig effekt egentlig da.